er vi på Vinterbro, rett ved Tusenfryd. Dette er aviskiosken Tyrihans, som Narvesen fikk bygd på 1920-tallet og sto i Oslos gater fram til ca. 1980. Akkurat denne sto i Frognerveien, krysset med Fredrik Stangs gate. Og velforeningen i området ønsker nå å få denne tilbake. Den står litt forlatt her ved motorveien. Mye støy og greier, men kiosken er i god skikk. Den er tegnet av arkitektene Re og Bukk, som også tegnet Bislett Bad og Vigelandsmuseet. Og det er et flott bygg. Du ser mye ornamentikk, nyklassisisme fra 20-tallet. Her har det vært solgt mange gode pølser, og vi håper at den kan komme tilbake på stedet. Fortsatt selge pølser, kanskje litt andre smågodt, kanskje aviser, kanskje ladestasjon for elbiler eller mobiltelefoner. Vi tror denne hører hjemme i Oslos gater, ikke her på Vinterbro. Som styreleder i Skarpsen og Gimle og Frognervel kan jeg opplyse at vår velforening støtter tilbakeføring av Narvesen-kiosken Tyrihans til sitt opprinnelige sted i Frognerveien. Den ble dessverre fjernet i 1980 og flyttet ut til Vinterbro, hvor det skulle bli et museum for lokaltransport. Det skjedde ikke, og nå må kiosken fjernes på grunn av utvidelse av veisystemet. Og da er det vårt forslag til både Lokaltrafikkhistorisk forening og bydel Frogner at kiosken tilbakeføres til sitt opprinnelige sted. Det er en vakker kiosk tegnet av kjente arkitekter, og hvis den tilbakeføres, så kan den fylles med aktiviteter og tilbud som blir en berikelse for nærmiljøet, og som kan gi nye tilbud innen gangavstand for befolkningen. Det kan være for eksempel en klassisk pølsebod eller andre informasjonstilbud og salg av kanskje hjemmeproduserte håndverksbaserte produkter.